Men jeg skal ikke hjem til deg, pappa. Jeg vil åke hjem til deg. Vil du åke hjem til meg? Ja. Og bo der. Det hadde vært fint, Rebecca. Ja. Kan vi jo åke til Sætli da? Ja, kanskje. Og kjøpe pappa til frukt til meg. Og kjøpe pappa til frukt til meg. Ja. Kanskje vi skal dra og fiske? Kanskje også. Ja. Ligger hele bilen. Vi lar at vi får fiske nå. Skal vi fiske? Vi skal grille noen hamburgere først. Og så litt brus. Hæ? Jeg har et lille gål. Et lille gål. Var du glad for å komme inn her nå? Pappa. Ja? Du, mann, vil jeg spå med deg. Hæ? Du løde, da vil jeg spå hos deg. Vil du bo hos meg? Lørdag. Lørdag? Ja, du lover meg det. Men jeg lover deg at du får bo hos meg til lørdag. Ja, men pappa gjør det han kan, Anne Lasse. Pappa. Vi skal se hvordan mitt hus ser ut. Du vil hjem du har til pappa, Lasse. Var du så lessen du, Lasse? Du skal snart komme hjem til pappa, vet du, Lasse. Gleder du deg til det? Lasse, det var meg. Det er Tommy. Hva gjør du, Tommy? Hva? Hva gjør du? Klapp alle munnen. Lasse er lessen i dag. Det var fin bil, Lasse. Med husvagn. Vil du ha en sånn med husvagn? Ja, en bil. Det kan du få, vet du. Han drømmer å skåke hjem til deg, pappa. Han drømmer å skåke hjem til deg. Undrer du når du skal åke hjem til meg? Ja. Ja, så ser vi om vi får det til fort. Som bare det, Rebecca. Min mamma blir aldri på meg. Da skal vi åka genast. Bli med mamma da? Min. Mamma Berthe? Mamma Bilde. Blir henne arg på deg? Jeg skal bo til deg. Du henter meg. Da skal mamma bli aldri på meg. Da skal vi åka genast. Så henne blir arg på deg, altså. Får du ikke prate med pappa på telefon heller, da? Pappa, jeg vil bo. Velkommen ned til Fredrik, du og dumme i bekken. Er jeg dum? Nei. Velkommen ned dit. Ja da, hvis vi går ned dit nå, så skal vi spise litt hamburger og drikke litt brus. Kom, pappa. Rebecca? Rebecca? Ja. Vi kan komme nå. Vi skal gjøre det, Lasse. Kanskje vi skal dra og fiske litt. Du lover at vi skal fiske nå. Ja, vil du det? Pappa har noen fiskestenger nå. Er du for skjult da, Tommy? Hæ? Er du for skjult? Pappa. Ja.
Pappa, nå går vi. Ja, skal vi gå? Ja. Mm-mm. Du vil jo filme. Du filmer, kan vente, filme etterpå.